dette blir mellom oss er en korte bok om vennskap og om å komme ut av skapet. Felix og familien har flyttet fra Stavanger til Oslo, og der prøver han å få nye venner, og han blir også forelsket. Men hvordan kan han vite om Nikolai egentlig er interessert i han? Boka finnes også som Instagram-bok.